Fordi jeg så velkommen til en ny video her på min kanal. Hei, folkens, og velkommen til... I dagens video så blir det... usponset hår. Ja. Liksom en samlet innkjøpsvideo. Jeg vet ikke om jeg kaller det usponset hår, eller samlet innkjøpsvideo jeg får se. Men det er masse visse klær, derfor får jeg se. Ingenting jeg sponset, jeg har betalt for mine penger. Men det var liksom høstferien. Starten av oktober, 1. oktober, så var jeg da i Polen, og da kjøpte jeg litt. Denne mine her skulle poste i desember, litt før desember også. Men det blir ikke noe av dessverre, men sånn er livet, det kjører vi. Først, klær. Massevis av hudproblemer, massevis av sminke. Jeg har kjøpt så sykt mye sminke fra et spesielt merke. Og et hudproblemer fra et spesielt merke, så dere får se. Ja, og så har jeg kjøpt noen klær fra Stradivarius, fra Reserve, noen fra et Wonky. Og et skopar. Det er lenge siden jeg visste det. Kanskje dere har sett i vlogger og sånt. De fleste plaggene har jeg med som vil sette dere på min Instagram. Men slutt av denne videoen her, så kommer jeg til å legge en liten sånn try-on av plaggene. Så dere vet hvordan det ser ut her nå. Eller ikke nå, men dere skjønner. Men hvis jeg har en bilde av det plagget, så kan jeg få sette det her selvfølgelig. Jeg har tatt noen bilder av det, så har jeg lagt på Instagram. Så hvis du følger meg fast på Instagram, så vet dere hvem som vil sette de plaggene der. Hudpleieprodukter og sånne ting og tank har med sånne reviser i vlogmas, eller vlogger, uvisvlogger, eller hverdagsvlogger. Så det er liksom, dere har sett, kanskje noen vlogger og sånt, men jeg har lyst til å ta det i egen video på det, sånn folk kanskje har lurt på hvor voksen min er fra, hvor plagget er fra, og så får dere svaret i denne videoen her. Og i tillegg så er det veldig lenge siden jeg har hatt hår, eller lenge siden, siden jeg hadde hatt hår et halvt år siden, da lagde jeg en sånn sommerhår. Så hvis dere liker slikkes i videoen, så er det bare si ifra. Ja, jeg har på en plass, for jeg klarte å skrelle det som tommeren min når jeg skulle kjøre potet i går. Men det jeg skulle si der at hvis dere liker slikkes i videoen, så er det bare å si ifra i kommentarfeltet, eller skriv meg på Instagram eller på snappen min. Så det har litt pris på. Så jeg tror vi kan starte. Let's... Jeg tenkte at vi kan starte med... Kanskje klærne jeg hevde i Polen, fordi det er, vent litt, jeg rundt litt, tror jeg det er sånn tre måneder siden jeg var der. Ikke så lenge siden, men jeg planlagt egentlig å lage min egen video når jeg skulle komme hjem. Men det drar seg. For jeg visste at jeg må kjøre til Oslo sammen, ikke sant? For jeg må kjøre til Oslo sammen ved sånn slutten av oktober eller november, husker jeg. Så det var klart at jeg egentlig kanskje skal lage Polen-hål og i tillegg Oslo-hål. Så her blir det alt av hvert. Så for måned siden så kjøpte jeg sko. Og måned siden på sminkeprodukter, hudpleieprodukter. Det er så mye. Så jeg kjøpte ikke bare klær på, jeg kjøpte også litt hudpleieprodukter og sånt. Og litt sminke som dere vet det. Så ja, så jeg tenkte ha først et hål fra Polen. Ikke litt da. Ja, vi kan starte med at jeg kjøpte meg en jakke. Fordi jeg letet egentlig etter en høstjakke, fordi det var høst da. Det var ikke så ille kaldt ute, liksom. Så da, jeg letet over hele senteret, liksom, en perfekte skjortejakke. For jeg har en skjortejakke fra H&M, men den veier litt, og den er liksom en lille, jeg føler den er med vårlig en høsthårig. Den bruker jeg mest, men sånn sikkert bare på det jeg hadde før. Bare bruker liksom, ja. På våren, men jeg måtte finne jakke, så jeg kunne bare ha på høsten. Og jeg ble litt på vinter nå, for det var litt varmere ute. Og det er en skjortejakke. Den her, jeg kommer til å vise bildet som jeg legger her. Hvis ikke jeg har bildet, så kom det utsluttet vi i Giants. Men den, på det første, den inni er mye varmere. Det er forresten merket Stradivarius. Jeg er en tokens smål, en brun, måtte jeg selvfølgelig, for jeg føler det brun minner meg om høst. Så ja, den er veldig, veldig fin, veldig god og varm. Ja, og det er den som skulle kanskje se på en YouTube-video.
Eller på Instagram, og ja, ikke på TikTok, tror jeg. Ja, den er veldig fin og god form. Jeg liker den veldig godt. Den er ikke så tung, i hvert fall. Og ja, så den, jeg føler jakka veldig vanskelig å vise på kamera. Men jakka her er helt perfekt for meg. Det er knappet sånne beige. Så det, nei, denne jakka var veldig fin. Det var litt sånn mer forskjellige farger. Men jeg ville ha den her i brun. Og på høsten og på våren, da, så liker jeg å bruke sånne skjortejakker, så når våren kommer igjen om snart, så kommer jeg til å bruke den annen skjortejakken fra H&M som jeg kjøpte i fjor våres. Og den er veldig, veldig fin, veldig fin overløse, den er medium. Men når våren kommer, når vårmotet kommer, så er jeg veldig på at alle butikker kommer å ha sånne skjortejakker. Du får kjøpt på Naked, på Nelly, på Gina, jeg har sett, egentlig overalt. Så Mad Lady, ja, dere skjønner. Så det var en av hva jeg kjøpte i Polen. Og på høsten så hadde jeg skikkelig dilla på vester. Sånne strikka vester da. Så da kjøpte jeg meg to strikka vester. Jeg vet ikke, men jeg føler nå vinteren kommer, så mister jeg så røyter jeg så sykt med at ja, det er sykt hvor mye hår jeg mister. Det er sykt. Men jeg kjøpte i hvert fall strikka vest fra Røsø. Begge er fra Røsø. En sånn begge er oversize, for jeg vil sånn ha litt en oversize look veste, hvis dere skjønner. Og den tror jeg har dere sett på min Instagram, på TikTok hvertfall vet jeg. Så ja, den er størrelsen small. Jeg har hørt hvis da en sånn runding betyr da at den skal være oversize, sånn at man vet det da. Så dere vet det. Så den er egentlig sånn kremhvit, vil jeg si. Den er ikke hvit, men den er sånn kremhvit. Så den liker jeg å ha over, kanskje litt over noen hvite her som jeg likte over, ja, eller en skjorte. Dere kommer til å si Triumph da. Så det er veldig fint fit, og det er min favorittbutikk for første. Jeg tagget jo Sørv for noen dager siden i mitt bilde, for jeg hadde på meg en sånn topp. Og det er sånn, og det er ikke ville. Og så kjøpte jeg også en vest i en strikka, og da måtte jeg selvfølgelig ha rosa. Og med en sånn der glidelås, man kunne dra litt over hvor dypt du vil ha utrydningen, eller hvor dypt du vil ha den da. Og så er det en sånn nøkkelring. Jeg elsker sånne nøkkelringer med ziplock, eller hva det kalles man bare skjønner. Men ja, dere kan kanskje se. Dette er veldig sjukt. Jeg føler når jeg bruker det i vest, så blir det veldig varm og god. Så det er litt med kragen som jeg liker veldig godt. Og den er litt, og den er også oversize i størrelsen small. Jeg finner noe hver gang jeg går på reservbutikken, så finner jeg uansett alltid noe. Uansett, det er masse plagg jeg finner, ja, går ut av butikken av noe, liksom. Så ja, det var egentlig det. Og det var mye på salg på den tiden der. Og det liker jeg. Det liker jeg, elsker salg. Men jeg vil bare si at når jeg besøker min family, så er det sånn at jeg får hver gang så får jeg massevis av penger. Jeg skal ikke lage noen skryt, videoer eller noe sånt. Men jeg får masse penger, en del penger av familien min som jeg kan bruke på det jeg vil og sånt. Litt sånn mot ting og tang og sånt, det jeg trenger da. Så da kjøpte jeg meg en sånn vest. Skikkelig fin vest, så. I love it. To siste ting. Er det bukser fra Bershka. Jeg så en influencer-pose som anbefalte de buksene her, og da måtte jeg bare gå og løpe på Bershka og finne de buksene. Og de var faktisk, jeg ville i planen å ha brunt, men så var de hadde beige. Veldig hvit beige. Kremhvit, jeg synes kanskje. Det er en måte liksom. Jeg synes ikke at det er en kremhvit farge. Nei, ja, det er på en måte en kremhvit farge. Ja. Så jeg kjøpte Bershka. De har dessverre ikke de buksene på Bershka. Men du får lov, jeg vet at i Norge så kan man bestille fra Bershka, men man må tåle å hele pakka der. Men hvis man er og ser Bershka i utlandet, så liker jeg det. Jeg har riktig veldig mange år Bershka, og hver gang jeg drar til utlandet eller til Polen, så jeg går ikke innom H&M igjen. Jeg går ikke innom H&M. Jeg går ikke i butikker innom som vi har i Norge. New Yorker har vi da, det er Oslo, men i min by så har vi ikke det. Og derfor jeg går innom New York i sommer og sånt. Det er det beste butikken jeg vet. Så Bershka, de var ikke så dyre, jeg husker ikke prisen for det så lenge siden, men buksene heter Flair. Slenge. I det siste så elsker jeg slenge bukser.
Og dette er ikke high waist, det er low waist, men fortsatt det så veldig fint ut. Jeg er ikke så glad i low waist, jeg er mest glad i high waist bukser, men det her så veldig fint ut med en strikka, så en liten topp. Og jeg føler, ja, for eksempel jeg sa ut i morgen, og da blir den buksa her perfekt. Så den har jeg brukt veldig mye. Og jeg liker å ta på meg med en boot som jeg kommer til å vise etterpå. Ja, buksene har i størrelsen 36. Ja, 36. Jeg følte 30 er for smått før jeg brukte 34, men nå har jeg brukt 36. På hvert fall på verste bukser, og det er veldig mye stretch i det da. Så det er veldig bra. Det er også flere, men det er som en møte kremhvit. Men de her kan jeg ikke bruke nå på vinteren, for hvis jeg kan seriøst ikke bruke det på vinteren i buksene her. Ikke hvertfall ute. Fordi nederst på beina, da blir nederst på veldig mørkt, og da ser jeg ikke fint. Så mest sannsynlig buksene jeg kommer til å bruke mest på sommer, eller på sen vår, det vil jeg bare si. Men de buksene er min favoritt, veldig gode, og rumpa ser veldig fint ut, det der rommet bak. Nei, de buksene, de fine buksene ser helt, helt fine ut. Å ja, som dere ser så liker jeg veldig kremhvit og beige da. Så ja, så jeg skal vise også de produktene jeg kjøpte i Polen. Sånn hudpleie og litt sminke og sånt. Ja, så kjøpte jeg litt mye produkter. Jeg kjøpte på matbutikket, på sånn supermarked, så har jeg faktisk alle hudpleie til Neutrogena. Så da kjøpte de dette er serum. Jeg ser meg her med tom snart. Dette er min favorittserum, det er ikke så masse fuktig. Dette har jeg fått Neutrogena sin Hydra Boost Super Serum med hyaluronasid, og som sagt, mange som har sagt mange ganger, hyaluronasid, huden min elsker hyaluronasid, trelose og vitamin E, så det er veldig gode produkter. Ja, så det er min favorittserum. Og jeg kommer sannsynlig til å kjøpe en neste gang jeg hadde velkommen for det. Og så er jeg veldig glad i Neutrogena, Bright Boost, den serien her. Det er Illuminated Serum, med, liksom en glødende serum. Og jeg finner sånn fin glød. Dette er ikke, den er den andre pakken her. Og den får vite også om serum, så hvis du leter en veldig god serum, så vil jeg anbefale serumet her. Den er pumpet i sånn tube, som er veldig fint å ha. Så det er egentlig deep hudpleie. Fordi i sommer så kjøper jeg en del hudpleie, så det er kjøpt, ja. Og så var jeg innom, ja, Rossmann. Om Rossmann, der kjøper jeg alt for mye sminke. Jeg var ikke innom Sephora, for det var ikke noe spesielt jeg trengte det egentlig. Så jeg kjøpte litt sminke der. Jeg tenkte, ja, jeg ville teste ut noen to produkter, sminkeprodukter også. En mascara, Maybelline Sky High mascara. Den er min favorittmascara. Jeg har den på vippen min, og det syr så fint. Det separerer vippen mine og i fin volym også. Jeg er ikke så glad i den sensjonale mascara, den er ikke så glad i, men Sky High. Den er ikke vannfast, for den hadde dessverre ikke den i butikken, vannfasten. Men kosen er veldig fin, og den har jeg brukt veldig mye det siste. Så denne maskaren her, den var veldig populær på TikTok for mange måneder siden, men jeg fortsatt liker den, og jeg skjønner at folk liker den, og veldig mye anbefalte sånn til meg. Og så måtte jeg min favoritt bronzerpudder, eller som før kalte meg solpudder, når jeg var ung. Mye ikke eldre. Ja, det skjønner. Dette er Lovely sin Deep Matte Face Bronzer Cream Chocolate. Den liker jeg å påføre litt. Jeg må ha alltid den bronzen her. Først det lukter sånn så. Den lukter sjokolade. Jeg liker å ha bronzen på nesa og litt i pannen og sånn. Det er perfekt. Og hvis jeg vil ikke ha på meg krembronzer da, så liker jeg å påføre den veldig fin naturlig bronzer. Jeg farger en Cream Chocolate. Den er min favorittbronzer jeg har brukt nå i 3 år. Siden egentlig 9. klasse. Og så måtte jeg selvfølgelig backa av min Rimmel Stay Matte Powder. Dette var min første pudder jeg testet ut, for når jeg skulle begynne på pudder, så kjøpte jeg pudderet her, fordi ja, det var det beste. Det var mange som snakket om det pudderet her. Det lukter, det må bare lukte på det. Det fortsetter dere på Lyko faktisk. Det er Transparent, nei, for den Transparent 01001. Det er veldig fin mattere pudder og veldig basic pudder for å matte huden din da. Så det pudderet her liker jeg, og jeg har fått en litt pen nå, så det pudderet her må jeg kjøpe snart igjen, veldig dritt bra.
Og så vil jeg teste ut Bourjois sin bryngelé, for den her med se på en YouTuber, post-YouTuber som har snakket om bryngelé, den her, Bourjois. Det får man ikke kjøpt, men hvis du er i utlandet, så burde du kjøpe litt av de produktene deres. Hvertfall den her. Brow Fiber og Brow Fiber heter den. Jeg har farge 001 blond. Jeg liker mest bryngelé som er lite kost. En sånn for eksempel kost den er. Det kommer veldig mye produkt på. Jeg føler, hvis jeg bruker for eksempel det her bryngelé, så trenger jeg ikke noe å ta på meg bryngelé eller bryngelé eller sånt. Så den her liker jeg å bruke alene. Men noen ganger så bruker jeg med bryngelé. Med bryngelé. Men jeg liker best bare ha bare uten, så den elsker jeg mest påføre på søndager og sånt. Og så vil jeg teste ut Eveline sin Anti-Butter Spot Special Gel. Det tar man liksom, tar på litt overnatta på unnet, og det forsvinner litt minst i unnetten da. Og jeg synes det funker, og du trenger veldig lite. Den er drøy brukt for litt sånn, og jeg bruker den et par ganger også. Geléform, det er liksom, jeg vet at Aqua Spotless og sånn, det er som en sånn at den er hvit, men den er gelé, så man ser ikke hva man har på den, og det liker jeg veldig godt. Det er 50 ml liksom gelé, eller sånn beroligende gelé da, så det er egentlig det. Så det var egentlig alt jeg kjøpte på Rossmann. Jeg var innom Hebbe, men det var ikke noe spesielt. Jo, jeg kjøpte noe på Hebbe, nei lage, jeg skal vise dere. Så jeg, i sommer så kjøpte jeg den samme neglelakken, men i en sånn rosa farge, vel ikke den er så rosa farge. Men det her er Vernice Lagu Gel. Ja, i fargen Rort Orange, en sånn oransje farge, men det ser greit. Jeg tror det var min knæsjer oransje farge egentlig, for alt det er det. Det var sånn rød-oransje, vil jeg si. Men det er veldig fin. Og det er den beste neglelakken jeg har faktisk testet ut, så det her kommer jeg til å kjøpe igjen når jeg er i Polen i fremtiden. Og så kjøpte, jeg hørte veldig mye om det her i, ja, mye snakk om det her, en top dry fast top curl etter, så jeg tar på etter å ta på neglelakk. Og jeg sa jo, hvis jeg, hver gang jeg bruker den, så første neglelakken var mye lengre, det ser mye finere ut. Fordi etter jeg prøvde, eller sånn, før jeg ikke hadde tatt det på top curl, da så neglelakken forferdelig, og det så ikke fint ut i det hele tatt. Så, Fastalker, jeg anbefaler det for å kjøpe hennes og Maurits, eller på Kik. Den er litt dyr, men den er verdt prisen. Den er verdt. Så ja, jeg tenkte jeg kan starte med å vise hva jeg kjøpte i Oslo. Ja, og det siste tingen jeg kjøpte, det var bare en ting. Jeg skulle, jeg gikk noe på H&M. Eller, det var mye fint der, men det var ikke noe jeg likte også fint på meg, liksom. Så jeg kjøpte, gikk med Monke, kjøpte med hettegenser. Tror jeg meg, jeg har ikke hettegenser liksom til. Så jeg har kolagenser, en del kolagenser, men hettegenser? Det er liksom, jeg skjønner at folk liker hettegenser. Jeg kjøpte den i faktisk ekstra small, men den der er egentlig oversized, egentlig vil jeg si. Så jeg kunne kjøpt den kanskje små, kanskje. Eller medium, men det kan jeg, Monke, for faen, de har så fine klær. Så den her, en sånn fin lilla farge, den sitter så fint på! Så jeg elsker den her. Jeg bare sier, jeg elsker denne her, hettegenseren. Ja, den ligger veldig fint på, den med hette, og jeg må også kjøpe mye flere hettegenser. Så, du må se på ønskelista mi. Kanskje. Så det var egentlig jeg kjøpte i Oslo. Ja, nå tenkte jeg vise litt, jeg kan vise kanskje litt hudpleie nå. Så hudpleie! Ja, jeg har en del. Vi kan starte med at jeg kjøpte meg en oljerens, for nå i det siste måneden så har jeg blitt mye glad i å dobbeltrense, først da med en olje. En sånn der sånn oil som jeg har nå. Jeg brukte en fra Fluff, men nå bruker jeg den fra Make & Make Up. Og så liker jeg med en vannbasert rens som, ja. Så den her har jeg brukt en nå. Ja, jeg har en på badet, som sagt. Som det er sagt, dette er en full igjen. For det er liksom, den er så god. Dette er, jeg liker ikke å fjerne, jeg liker å fjerne liksom oljen, den oljerenser hudminget, men øynene så har jeg egne sminkefjerne som jeg kan vise snart. Dette er null såp i det her. Vannbasert sminke, jeg har ikke testet vannbasert mascara. Det fjerner, men det sveiser skikkelig i øynene mine.
Men den her er veldig, veldig god. Det er 100 ml, så den jeg anbefaler. Så hvis du leter etter sminkefjerner som fjerner oljebasert sminkefjerner, så fjerner hudsminke, så vil jeg faktisk anbefale den her. Den er veldig og drøy i bruk. Og fjerne øyesminke, ja, så har jeg kjøpt da den her. Nivea Sin Eye Make Remover, som glow. Og den har jeg brukt i mange år. Det er liksom 40 flakser med, eller kjøstei. Ja, den her er min favoritt. Den fjerner mascara, den fjerner absolutt all mascara av øynene, så albinsproduktene mine. Så den her, vi hadde anbefaler. Det er just en parfyme, det er veldig favoritt. Det er veldig sensitive øyer, øyne og øyeområdet er veldig sensitiv, så den er ikke fjell. Så kan vi snakke om en, ja, en rens da. Det er CeraVe. CeraVe har jeg vært veldig glad i det siste, og den cleanseren her, Hydrating Cleanser, for normalt tørr hud. Det er sånn der milk-konsistens. Det skummer ikke opp, det er sånn milk-konsistens, og det liker jeg veldig godt. Det er massevis av fuktighet. Jeg har den i 473 ml, men jeg vet at det finnes det i 200 ml, noe sånt. Det er uten parfyme. Det er ikke noe strommet av det med sånn M3, SCL, ceramider og hyaluronisk acid, står det. Ja, som jeg elsker veldig godt. Etter jeg fikk akne, etter jeg ble kvikk, som jeg ble kvikk, så har jeg blitt sånn... Eller etter jeg fikk akne da, så har jeg vært veldig glad, eller mer interessert i huspleie. Mest i ingredienser, sånn hyaluronisk acid og sånt, at det ikke er parfyme det her. Med idelse her, så det er veldig fint, men den reiser vi at jeg anbefaler å kjøpe den. Og så er det for å kjøpe på Lyko, på apoteket og sånt, og sånn toner, Dr. Greve har kjøpt den ren hudserien deres, og da kjøpte Thomas salicylsyre, som jeg vil faktisk anbefale. Dette er så reduserer porer, kanskje ikke. Jeg føler den er kanskje litt gode mine, men jeg føler den har hjelpet mye mot mine arr, mine akne. Så denne tåten min er faktisk andre pakningen, ja. Dette er til normalt kombinert hudtype, spesielt for å utvikle for å forebygge urent hud. Dette er en dypere enn toner. Det er sånn, jeg blir matt etter huden da, så dere vet det. Så denne tåten her får du kjøpe på matbutikken overalt, så denne tåten vil jeg anbefale. På normal, når du kjøper julegave til Amalie, eller bursdag eller noe sånt, husk ikke, da kjøpte Da var jeg innom normal, selvfølgelig, og da kjøpte jeg, har hørt mye bra på TikTok, den Dove sin Dermaspa Summer Review. Dette er sånn Natural Bronze Glow, det er Celtan krem. Og den liker jeg faktisk, fordi, for første, jeg føler alle Dove sine produkter lukter så sykt godt, så den krem, og så bare smører du det fint, og tar jeg på fingrene mine. Men det problemet med denne her, vil jeg si, er at du må være forsiktig. Du må være nøyaktig hvor du tar påføret veldig nøyaktig da. Men den liker ta påføret meg gjennom natta. Og så liker jeg å skylle deg etterpå dagen. Sånn at jeg får litt av jevn hud. Ja. Så det er 72-80 fuktighet, og jeg føler det i massevis av fuktighet. Jeg føler at jeg ikke trenger å ta på fuktighetskrem før den her. Men det er veldig rolig å skrubbe huden sin før man tar på den. Men den er veldig, veldig god, anbefaler. Jeg hører veldig bra om selveste selvbrunnet i dag. Ja, fikk jeg noe å anbefale det. Så den er altså testet kanskje ut i fremtid. Sånn her anbefaler på sjø på normal. Billig på tørste. Så det er veldig glad. Bra. Og så kan vi snakke om da masker, skitmask. Jeg kjøpte da med Garnier sin skitmask, som jeg absolutt masker i det siste. Det første er Garnier sin Perfect Charge Black Skitmask. Med hyaluronasil. Ikke sant? Så denne har jeg ikke testet ut, men jeg vet at jeg elsker egentlig for det meste Garnier sine skitmask, og masker generelt. Ja, så denne gleder jeg meg til å teste ut. Og så er det Garnier sine Moisture Balm skitmask, som står i. Masse av fukte med hyaluronasid, denne, så den gleder jeg meg til å teste ut. Den har jeg testet, den likte jeg veldig godt, men denne har jeg ikke testet. Tror jeg den er nyhet? Ja, så... Jeg har alltid elsket Garnier sine skitmask. Nå skal jeg vise... Jeg har sett et problem her nå. Jeg skal vise ting jeg ser fra melkemelken, altså sminkeprodukter deres. Se hvor mye det er. Ok, pudre lever lenge. Men jeg har kjøpt 8
sminkebrød på den måneden, liksom. Eller noen ting kjøpte på Black Week, Black Week og sånt. Og da 50% sånn, så jeg prøver ikke å miste alt, ja. Jeg startet at jeg kjøpte meg, hvor mange pudre har jeg kjøpt meg? Jo, jeg kjøpte meg faktisk 3 pudre. En sånn løspudder og en, eller det er sånn foundation pudder. Og 2 fast pudre da. Dette er også foundation pudder, men i fast form. Men jeg liker å bruke mest det her som vanlig pudder, egentlig. For jeg føler det ikke i så mye dekk, egentlig. Så jeg kjøpte først, så kjente jeg inn kjøpte Make & Mecca. Ja, sin Hello Pretty Glow Powder Foundation. Bare si at jeg har testet i veldig mange år nå Make & Mecca, og jeg anbefaler det sterkeste Make & Mecca produkter. Mine favorittpudder i det siste må faktisk være fra Make & Mecca. Det er i tillegg veldig billige. Men som sagt, jeg kjøpte vel denne her for rett med en gang når jeg kom inn fra Polen, tror jeg, noe sånt. The Hello Pretty Powder Foundation, den glødende versjonen. Og jeg synes pakningen på disse pudrene her, den er matte. Men i hvert fall, dette er, ja, jeg har fargen Frosting. Dette er liksom med sånn glød. Nå ser det veldig lyst ut. Jeg liker det veldig godt som en highlighter. Det er liksom litt sånn mer naturlig glødmessig, og når jeg tok på det pudret, jeg kødde ikke alle på Halloween-festen spurte meg, Alexander, du har så fin hud nå, og jeg bare, takk, det er litt sånn, jeg ble veldig fornøyd med hudsminken min på grunn av det pudret her i hvert fall, og ja, også på Black Week, Black Friday, rundt her da, i slutten av november, så var dette på salg, og jeg liker best å kjøpe make-up-produkt på salg, for jeg føler den er verdt prisen, vil jeg si. Men make-up-make-up sin Hello Pretty Powder Foundation er matt, så det er litt sånn, jeg vet ikke, det spørs preferanse, liksom, hva dere liker best om det ikke er pudder og glød, eller matt. Jeg liker veldig også blandingspudder er veldig godt. Derfor som jeg blir veldig mye olje til, så kan påføre mattepudder og veldig som er tørre, da, så påfører jeg det pudder her, da. Det er powder for den ordinale pudret, vil jeg si da. Det er fine vanilla, det har jeg ikke på meg nå, nei. Men det er mer sånn, mye gulere, tror jeg. Det er veldig gult i underfonen. De farger er veldig gule, men den er kanskje mer, nei, jeg vet faen. Den er veldig lysgul, og den er veldig mørkgul, ikke sant? Men, ja, den er veldig kremete, det er veldig fin matt. Jeg føler det blir veldig fin matt hele dagen, mens jeg må tørse opp litt pudret, selvfølgelig. Så ja, det er veldig fin pakning på det, synes jeg er veldig sånn elegant, så det her liker jeg veldig, veldig godt, og har brukt en del måneder, 2-3 måneder, og ja, de pudrene her blir faktisk anbefalt. Og så bestilte jeg på Black Week, da, ja, Make & Mecca sin, hva heter det da? Det er Everyday Mineral Powder Foundation, i fargen Good Day. Det har jeg ikke brukt så sykt med, så jeg prøver ikke å se det her. Ikke så, ja, den er veldig fin da. Den prøvde som pudder foundation, og jeg er ikke så fan av pudder foundation, for å være ærlig. Det er veldig fint naturlig, men det blir for naturlig for meg, så jeg er litt sånn i dekk, liksom. I hvert fall ikke det her, men det er veldig fint å sette sånn hudsminken sin med, og jeg liker liksom å sette det med hudsminken. Så jeg vil anbefale produktet her, men jeg har ikke testet så syk mange ganger det pudret her, så jeg vet det. Men det er veldig fin matt, og veldig fin matt, den er veldig fin. Veldig gult, egentlig. Med Make & Mecca, ok, vi kan starte med mascara. Jeg kjøpte mascara i desember og sånt. Make & Mecca sin Lash Lift Max Mascara. Det fikk jeg faktisk anbefale med venninne av meg, og noen influenser og sånt, som kan blande litt før, ja. Jeg ble veldig sånn, et annet kost, stilkost. Men det er veldig sånn, ja, det var litt sånn spesielt, men jeg føler det man skal ha i volym, lengde og separasjon, som er veldig viktig på med mascara. Så den her er veldig bra, vil anbefale jeg. De aller fleste mascara har jeg liker veldig godt, men den her, love it, love it, love it. Og når jeg bestilte i desember noe sånt Make & Mecca sine produkter, så fikk jeg meg en gave. Og det er Make & Mecca sin Shadow Goals Liquid Eyeshadow, en flytende øyeskygge.
Jag har ytterst och jag brukar det varje dag. Jag har aningarna. Jag känner för det. Eller lite det jag för det. Men jag har matte det också i mer skimmer och det är min produkt och så där. Och väldigt dröj i bruk vill jag se. Jag har för det viola och det var den färgen jag fick. Men jag har lyst att testa ut det skimmer ögonskina. Krämskina så... Så det är väldigt fint, det ser sån här ut hvertfall. Så den här är väldigt förnöjd, jag har brukt den i en månad och så. Så väldigt förnöjd. Då fick jag starta en brinsprodukter då. Jag köpte på Black Week disse här. Make and Make a Sin Brow Soap i, som står i farge. Den brukte jag för det mesta hela december. Men nu har jag slutat bruka för att jag ville pröva några andra brinsprodukter. Så kalendern till Make and Make a. Förresten i december förra gången, som ni har sett, så hade jag då Make and Make a sin julkalender. Det var lite mer sminkekläder och sånt. Och jag är väldigt förnöjd. Allt jag har varit det eneste år så har jag varit förnöjd med Make and Make a sin kalender. Så i år, förhoppningsvis så snart kommer jag att ha den kalendern. Men browsoppen till Make and Make a omfattar jag egentligen mest influenset av Jonny Ramberg. Hvis dere vill ha en video där jag... Bise produkter eller plagg eller produkter basically där jag blir influencer. Jag lagde väl sån för två år sedan jag lagde en sån video. Så hvis dere vill se en sån video så är det bara siffra. Då kan jag har lyst att lage sånt fordi jag blir mer så i alla fall Anne ringer meg så jag måtte avbryta här. Men det ble så att jeg faktisk anbefaler. Jag føler det var veldig bra som effekt, skikkelig. Men jeg føler for at jeg skal få sånn bli fornøyd med mine bevin. Så tar jeg først på meg med en kosespolie. Jeg hver gang bruker, så jeg bare kjenner kosen uansett. Og så drar jeg med Q-tips rundt øynene, sånn rundt brynet, sånn at jeg har liksom rester av det her. Så da kommer ikke da selv foundation helt forferdelig ut rundt mine brynet. Og etter det så tar jeg bare concealer, rammer brynet mine, og da ser jeg brynet perfekt ut. Men det är liksom länge sedan jag brukte, så jag tror jag ska bruka om snart, så jag kan kanske visa det i en vlogg eller en sminkvideo eller det där. Så ja, och så sista nej, ja, och så är det brynskyddet till Make and Make a. Easy Peasy Brow Gel i för ja, som i någon färg. Den jag föredrar brynen sitter där liksom vanlig brynskydd som i noll färg liksom. Jeg synes at brynene holder lenge hele dagen. Og jeg synes bare at den er helt fantastisk. Så den her vil jeg faktisk anbefale å ha veldig fin, ikke sant? For eksempel hvis jeg ikke vil ha noe på brynene, men vil at jeg skal... Jeg vil bare ordne brynene, men jeg har ikke lyst til å ordne det, liksom. Så vil jeg liksom... Da er den perfectly perfect. Siste Make and Make a produkt, det er Make and Make a sin cream bronzer. Ja, stryk den kort, men det er krem bronzer. Altså, den har altså krem og en sånn pudder versjon av den. Men jeg har ikke testet den i en pudder. Men ja, sånn ser det ut. Den er for først den er veldig drevlig. Ha på med nå. Se, den er veldig fin naturlig, den blender så sykt fin i huden. Ja, den er veldig varm, og jeg liker meg som varm, og den blender seg så sykt, sånn en del av dem, liksom. Og den minner, eller den står liksom lindig på Chanel, den kremlanser dem, men jeg har ikke testet den ut. Men jeg er veldig mye, nå er vi det siste da, i januar, så har jeg vært med, eller, ja, januar. Så har jeg vært mer, liksom, mer veldig glad i krembronsere, og egentlig i krembronsere blush, og tenker jeg bruker på, nå har jeg på en måte kremblush, og bare, og ikke krem har lagt så bedre. Så det er egentlig de sminkeproduktene fra Make & Make a, nå er det da siste rest. Jeg glemte også å vise en annen mascara, det er L'Oréal Paris Interlustkoppe Mascara, den i separasjon. Hosen er veldig sånn, ja. Sånn hos, som ja, veldig, som jeg føler den separerer vippene dine og i lengde. Det er egentlig det, den er ikke noen volum eller noe sånt. Men jeg har kjøpt en ny hårmaske, dette her, eller vi tar, nei det er L'Oréal, eller vi tar serien der. Og det er Dreamland Savior Hair Mask.
Jeg brukte egentlig L'Oréal Paris sin i denne serien der, eller Vitale-serien der, så Dreamlength. Og det lukter det samme. Og den er veldig drøybruk, jeg har hatt den i 3 måneder, tror jeg. Og den er så halvveis igjen, vil jeg si. Og den gir masse viser fuktighet, dette er med keratin og castor, desto da vil jeg si mye fuktighet og sånt. Og jeg blir så finkelant. Og det vil jeg si på grunn av at disse maske er ordentlige produkter. Og Dreamlane sine produkter da. Eller mest eller dems da. Så den her vil jeg faktisk anbefale hvis jeg har sånn skitt hår. For det har gjort med veldig mye tupper. Jeg har ikke tørrelt tupper, vil si på grunn av den her. Så det er det. Så kjøpte jeg meg 2 leppeprodukter fra Icon Beauty. Disse her. Den her, Lip Oil & Dems, er nesten snart om, men veldig igjen. Så jeg tror jeg kommer til å kjøpe meg ny snart den her, for den er min favoritt. Før likte jeg veldig teknisk sin leppeolje, men nå elsker jeg mest den her. Den gir masse viser fuktighet, og den fikk jeg faktisk anbefaler, og den er nesten 2. Og så har jeg kjøpt meg plumpelippene, som sagt plumpeleppene. Jeg liker å ta på før jeg skal sminke meg, for å få litt mer fuktighet i leppene mine. Og ja, den har ikke sånn brukt så sykt mye, men jeg må bruke meg for jeg glemte at jeg hatt det. Men den er også veldig å plømpe veldig fin leppe. Det kan liksom svi leppene, men det er meningen av disse svi leppene. Og så var jeg på The Dolby Shop for noen uker siden tilbake. Og da var det tilbud på håndkremme, 2 for 100 kroner for 30 ml. Og jeg synes at disse her er veldig gode. De lukter veldig intens. Jeg elsker intense lukter av håndkremme og sånt, og parfymer generelt. Men jeg kjøpte den mango, den lukter skikkelig mango. Alle lukter, altså sånn grapefruit og mango og jordbær, den lukter veldig intens da. Så det liker jeg, så de varer lenge, og jeg føler hendene mine gir masse fuktighet, og at hendene mine lukter godt, for det er det. Jeg vet bare at jeg har liksom veldig myke hender, og ikke så tørre hender. Men hvis jeg vasker hendene mine liksom, så har jeg veldig tørre hender. Men sånn i løpet av dagen så har jeg ikke så veldig tørre hender. Men det er egentlig på grunn av genet, tror jeg. Eller flaks, vil jeg si. Så jeg har veldig tørre hender. Nei, myke hender, og liksom ikke... Liksom, ja, ikke tørre hender. Men jeg liker å bli håndlig på at hendene mine skal lukte godt. Og så kjøpte jeg den grapefruiten her. Ja, den her. I sommer så måtte jeg ha håndkrem, og så spurte jeg om jeg hadde rom, sånn, ja. Bare ta det sånn. Og da prøvde jeg den grapefruit, og fy faen, det lukte intens grapefruit. Det lukte seg som grapefruit. The Body Shop er veldig god på lukter, så ja. Så disse her, min favoritt håndkrem i det siste. Så ja, nå siste ting jeg skal vise er disse skoparene jeg skal kjøpte for, hvor lenge siden er det? I desember. Og de kjøpte jeg på Showday, merket Black. Dette er sånn der chunky boots. Og de er sykt fine. Altså, det er Triumphs uten at det er svart, og det er svart. Jeg var liksom mer usikker om jeg ville ha de, men jeg angrer ikke en sekund at jeg kjøpte den. Så disse her bruker jeg i visjonen, her bruker jeg de siste. Fordi, i fjor, så hadde jeg, på en måte så hadde jeg ikke vinterkjøp, jeg brukte bare fileskoene mine i fjor. Men jeg følte jeg kunne bruke fileskoene mine som vintersko. Og de var veldig sånn chunky, jeg liker, ja, når jeg skal kjøpe vinter, så var det chunky vintersko, eller sånt, ja, egentlig. Så det var egentlig den holen her, jeg tror ikke jeg har glemt noen her. Så si fra hvis dere vil ha at jeg skal filme en video der jeg viser produkter jeg har blitt influensert av, for det er en del noe jeg tenker om. Så si fra hvilken video dere vil ha fremover, så om jeg vet det, jeg... Jeg setter veldig stor pris på både deres tilbakemeldinger og tips hva jeg kan filme. Jeg vet at de fleste ikke blogger, men sier fra hva jeg blogger, om ukesvlogger, hverdagsvlogger, eller dere skjønner. Sorry at den videoen ble lang, men det ble en del ting. Så ja, da snakker vi oss i neste video, så har vi vlogg med sannsynlig på en søndag. Ha det, og husk å følge meg på mine sosiale medier. Shalabye! I don't wanna let myself down I don't wanna let myself down
I don't have to plan it. I can go change my fate. You won't understand it. All alone, that's okay. People, I can't stand them. They don't want me to change. Keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more. Take a chance. It could be possibly my last day.